What did that have to do? No. Du kommer fan med en ny historie hver dag. Jeg skal fortelle dere alt. Mormor, det er advokaten som jeg har fortalt til deg. Frevensen. Tusen av norske barn fikk livene sine ødelagt, bare fordi de hadde tysk far. Og ikke en sjel snakker om det. Hvorfor interesserer du deg for dette? Det er så lenge siden. Han bestiller den norske regjeringen for retten. Jeg vet ikke om sie immer noch schlimmer heißt. Und wenn sie schon tot ist? In dem Fall wäre das Problem gelöst. Ja, Mira. Det er meg. Har det skjedd noe? Jeg må bli en dag lenger. Hvorfor det? Er det noe galt? Det er jo derfor du aldri snakker om tiden på barnehjemmet, fordi du aldri var der. Frau Mörder? Was führt Sie nach Deutschland? Guten Abend. Forteller du meg hva det Har du truffet en annen? During the occupation of Norway by Nazi Germany, many German soldier and Norwegian women had relationships. Can you tell us a little bit more about your escape? I can't remember. How could you possibly have forgotten this? Mamma, det kommer en advokat hit, og du lyver for ham. I have a copy, and you say you can't remember. I don't understand why this question is so important. Ich will dir nicht zulassen, dass du mein Leben zerstörst. Ich sehe heute auch noch. Das kann ich nicht erzählen, Paddy. Der ehrbare Lady! Wo holt er denn? Ich verstehe nicht, woran du erhalten hast, Katrin. Behjelp auf dem Jahr hier.